Det brant seg. Et lite stykke paradis. Av Tor Inge Vormedal. Boka presenterer Vi brant seg, en øygruppe som ligger et steinkast fra Indre Han i Haugesund. Den gir et innblikk i landskap, bebyggelse og lokalhistorie. I tillegg kommer en artikkel om framtidig bruk av øygruppe av Petter Steen jr., og en artikkel av Einar Sæbø, som forteller om sin oppvekst på øya. DNB BAS. For å lese mer om boken, klikk linken under.